Fordi nå skal vi ha sirkeltrening av alle ting ut på Karl Johan. Ja, det skal vi. Det er jo mange som har hatt det en helg hvor de kanskje har spist litt for godt og drukket litt for mye godt. Og nå er mandagsmorgen her, og når jeg ser deg da, Martin Orion, så tenker jeg nå skal du pirke litt den dårlige smittigheten vår. Ja, jeg skal det. Du skal det? Jeg skal det. Men det er forbrenning av fett, det skal være noen. Yes. Men ikke den tradisjonelle metoden som jeg tenker, og da tenker jeg på å løpe eller gå på ski eller sykle. Men det, det er styrketrening. Ja, det er mange som forbinder trening for å redusere fettprosenten med å trene kondisjonstrening, enten det er løping, eller sykling, eller svømming, eller sånne type aktiviteter. Og det som er fint med det er at man forbrenner veldig mange kalorier, så det er en fin treningsform, men hvis man ikke tar med styrketreningen opp i det hele, så vil man potensielt kunne miste noe muskelmasse, og det ønsker vi ikke når vi går ned i vekt, for da reduseres fettforbrenningen vår. Så derfor er det viktig å ha med styrke, sånn at man kan vedlikeholde eller eventuelt bygge noe muskelmasse, samtidig som man reduserer fettprosenten. Men det er mange som snakker om at de har lav forbrenning. Ja. Er det en god nok unnskyldning? Nei, dessverre. Det er sånn at det oppstår en hel rekke forskjellige myter som følge av at mange ikke klarer å oppnå de resultatene man ønsker seg. Og vi skal ta opp primært to av de, og det går som du sier på det med at mange unnskylder seg med at jeg har så lav fettforbrenning. Hvis man ser på studier, så viser det seg at det er veldig lav forskjell, eller liten forskjell, mellom de som sier de har lav forbrenning, og de som faktisk har det. Det er ikke alltid sånn at de som sier de har det, faktisk har det. Og hvis man har et problem med det, så kan man gå til legen og få hjelp med stoffskifteproblemer, og da har man faktisk ikke den problematikken lenger. Så det er ikke for å henge ut folk, men mange bruker sånne unnskyldninger i god tro om at det faktisk er en realitet, men så viser det seg at det faktisk ikke stemmer i de fleste tilfeller. Men du, det er sirkeltrening vi skal i gang med nå, og det er styrke, som sagt. Du, er det her en populær treningsform? Merker du at når du trener folk på det her, at de liker å trene? Det gjør det, men det er veldig tungt. Ja. Du gjør jo øvelsen uten pause, ikke sant? Så det blir veldig intensivt, man får opp pulsen. Og det som er fint med det er at da får du også det kondisjonsaspektet inn i styrketreningen. Så det er ikke som å bare stå stille og løfte tunge vekter, for du gjør ting rett etter hverandre. Og det gjør at utfordringen er at teknikken kan være vanskelig å opprettholde, men effekten er desto større. Så sirkeltrening kombinert med annen type kondisjonstrening og annen type tung styrketrening kan gi de beste resultatene. Da har vi med to modeller, Jon og Malene. Og kanskje du har glemt å kle på ham ordentlig. Det har du kjølet på Karl Johan her. Ja, det har ikke skjønt at det begynner å bli hest. Fryser du det? Neida. Gå helt ut. Vi skal bevise noen øvelser her, Martin. Du får bare kjøre showet, du. Yes. Det du kan gjøre da, Malene, er å gå i gang med roing med stang. Og Jon, du kan gjøre en sånn splittknebøy med bakre fot på benken. Det som er tanken her nå, dere kan bare sette i gang, er at de jobber med de største muskelgruppene. Og grunnen til at det er viktig å jobbe med de største muskelgruppene er fordi man da bruker mer energi. Logisk nok så vil de forbrenne mer kalorier hvis de trener rumpa, lårene, ryggen, enn hvis de trener armene og magen for eksempel. Så derfor er det så viktig at de bruker de største muskelgruppene. Så du prøver å bøye deg litt lenger forover, Malene. Sånn, ja. Det som er viktig for de som tenker på nå er at de går relativt rolig på vei ned i fasen hvor de senker kroppen eller vekten og trekker raskt opp. Så kan dere gjøre et lite bytte. Kan Jon, du kan gjøre push-ups. Malene, du kan gjøre øvelsen Jon gjorde i sted. Og så alternerer man på denne måten her. Nå viser vi tre øvelser for enkelhets skyld. Man kan også gjøre mange flere enn dette her. Og sette for eksempel 5-6 øvelser i kombinasjon rett etter hverandre. Viktig nå, Jon, at du passer på å spenne magen, sånn at ikke du svaier for mye. Senk deg rolig ned, og fort opp igjen. Veldig bra. Så kan du gjøre et bytte igjen. Kan Malene gjøre push-ups, og Jon til slutt roing. Så har vi da vist tre sånne forskjellige øvelser som belaster de største muskelgruppene i kroppen, og kan gi et høyt kaloriforbruk, samtidig som man får trent kondisjonen i samme runden. Kan det være smart å kombinere det her med en joggetur, med å sykle på tennisstudiet samtidig, like før eller etterpå? Det går absolutt an. Hvis man skal kombinere kondisjonstrening sammen med styrketrening, så ville jeg absolutt gjort styrken først. Ja. Fordi hvis man gjør kondisjonstrening først, så vil man potensielt ikke klare å opprettholde teknikken så bra som det er ønskelig når man gjør relativt avanserte øvelser, sånn som man gjør her. Så derfor så er det lurt å gjøre da styrketreningen først. Hvor lang økt er det vi snakker her når du skal kjøre det, de øvelser som de viser nå, det er styrketreninga? Hvis man for eksempel gjør 5-6 øvelser rett etter hverandre, så kan man ha som mål å gjøre... Du kan stoppe nå og ta en liten pause, eller bytte. litt sånn som man har sagt. Man kan gjøre et sted mellom 6-10 repetisjoner per øvelse. Ja. Alternere mellom 5 øvelser rett etter hverandre. Så kan man ta en 1 minutt pause når man har kommet gjennom alle øvelsene. Og så kan man gjøre totalt 6-7-8 serier av dette her. Så det blir slitsomt, altså. Det er ganske tung trening. Ja. Det er tyngre enn det ser ut som også. Og hvor ofte i uka bør man gå gjennom denne øvelsen?
Jeg vil absolutt anbefale de aller fleste å trene styrketrening minst 2 dager i uka. Mm. Og man kan gjerne også slutte å trene sirkeltrening en periode og trene med enda tyngre vekter. Mm. Kan dere få en pause igjen? Se ut som dere blir slitne. Bra. Så en kombinasjon er veldig, veldig lurt. Ja. At man gjør litt av alt, men veldig mange har godt av å trene mer styrketrening. Mm. Man må ikke være redd for at det skal gjøre en svær og muskuløs, fordi det tar tid, og de musklene man klarer å bygge, de kommer til veldig god nytte når man skal redusere fettprosenten, rett og slett fordi man forbrenner flere kalorier uten at man gjør aktivitet i tillegg. Mm. Hvordan hører du det? Hvordan føles det? Bra! Du puster litt. Ja, det er viktig. Man skal bli sliten av det her. Skal det. Og du fryser ikke nå, altså? Nei, nå begynner jeg på varmen. Det er godt å høre. Her kommer deg som jeg vet trener veldig mye, og som nå er litt sånn misunnelig, tror jeg. Nei, men jeg kan ta dette senere i dag, vet du. Ja, det kan du gjøre, det kan man. Men må ikke trene om morgenen. Nei, det må man ikke. Man må finne en tid som man selv føler passer bra for seg. Noen trives kjempegodt med å trene på morgenen, andre føler seg som zombier på morgenen og synes at trening på kvelden er det beste. Mm. Så man må finne et tidspunkt som gjør at det passer best overens med hverdagen. Ja. Mm. Kan man si at to søte karer som dere er søte? Man blir i hvert fall ikke feit av dette, og det samme kan man si om stevia, som er...